Kvinnens plass er i hjemmet. Dette mener hver fjerde mannlige BI-student, melder dagens aviser. Men hva mener mannen og kvinnen i gata? Nei, ute eller hjemme. Jeg vet ikke hva som er verst, ja. De blir jo gående i veien uansett, så... Nei, jeg synes jo at kvinnen må få jobbe ute. Hvis hun spør pent. Nei, kan man si at det er jo ganske unaturlig at damer skal jobbe ute da, når det er dem som mammer. På den andre siden så er det jo ganske fjernt å få unger i det hele tatt, da. Nei, det må nok bli hjemme. Absolutt, for bare en kvinne kan jo være en god mor. Ikke at jeg vil ha unge, men det er jo bikkja da, så... Hvis en kvinne står på, så kan hun jo få en godt betalt jobb. Men hun skal jammen stå på like mye for å få en godt betalt mann. Nei, men spørsmålet er jo i helt 70-tall, altså... Har du hørt om cyberspace, eller? Snart så jobber jo alle sammen hjemme, ikke sant, på PC. Og da må du jo hjemmefra for å slippe ut av jobben. Tykk på det nå! Ja, må det være enten eller da? Kan man ikke være litt av dagen ute og resten hjemme?